Tusen takk for invitasjonen. Det kjempehyggelig. Jeg blir invitert for andre gang, så jeg tenker noe riktig har jeg gjort. Anniken, du var jo så beskjeden, så nå må jeg liksom være beskjeden jeg også, tenker jeg. Men det får jeg ikke helt til. Så jeg får beklage det. Jeg jobber på, som sagt, på Louise May DPS, og så jobber jeg på en enhet som jeg har lyst til å fortelle litt om før jeg setter i gang med dagens foredrag. Det er noe som heter traumatiserte flyktninger. Og det er en enhet med 5 ansatte som jobber spesifikt med traumer hos flyktningpasienter fra Afrikas Horn. Og det er da under Lovisenberg DPS, så man kan henvise pasienter fra Lovisenberg sektor. Mange av dere har kanskje hørt om traumatiserte flyktninger, jeg vet ikke. Hvem er det som har hørt om traumatiserte flyktninger på Lovisenberg sykehus? Det er jo nesten, ja, det er veldig få. Hvis det blir tid på slutten, så kan jeg, og det er ønske om det, så kan jeg si litt om hva vi gjør. Men jeg håper det kommer frem fra det jeg skal si i dag. Jeg har, i det siste, så, altså jeg tar som sagt en doktorgrad på samme gruppen, traumatiserte flyktninger, og det jeg er interessert i er traumatisering, altså hva det er, hva det gjør med folk, og hvordan kan det helbredes. Og det tar jeg som sagt på, som jeg nevnt, det er på NKVTS. Altså opprinnelig var titelen på foredraget mitt, det jeg sendte til Ida, tror jeg. Opprinnelig var som følger: hva skjuler seg under rusen? En flyktning søker etter spor. Men så fikk jeg beskjed av noen at, nei, ditt foredrag forfyr var så bra, kan ikke du bare ta det om igjen? Så tenkte jeg, så bra. Men så fikk jeg vite at de var redd for at det skulle overlappe med andre foredrag, så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal tolke det. Men det var egentlig litt sånn synd for meg, det var litt sånn lite tap, for jeg var litt spent på hva jeg kom til å si under, det, under den titelen. Selv var jeg litt spent på det. Og når man taper ting, så er det jo minst 2 ting du kan gjøre med det. Det er å fordøye det, sørge, fordøye og så gå videre. Eller så kan du tviholde på det tapte, ikke sant? Og ikke innse virkeligheten, ikke la det gå. Og i dette tilfellet så slår det seg ut på at jeg egentlig skal presentere det samme under en ny titel, som er dobbeltdiagnose, erfaringer fra traumatiserte flyktninger. Så jeg tviholder på det jeg hadde, så håper jeg blir invitert for 3. gang, på tross av den ulydigheten. Tap og sorg er kjempeviktig, tenker jeg, når vi snakker om traumatiserte flyktninger. Og disse er liksom kompanjonger av flyktningen, tap og sorg. Jeg er bedt om å snakke, som sagt, om dobbeltdiagnose. Og jeg er veldig lite begeistret for diagnoser, og spesielt dobbeltdiagnoser, som utgangspunkt for forståelse og kunnskapsutvikling. Jeg liker ikke det. Jeg skal ikke ha en lang avhandling om hvorfor jeg ikke liker det. Diagnose er dog nyttig i mange sammenhenger. Har en tendens til å, sånn som jeg ser det, skjule, berøve, forenkle subjektet, den som erfarer. Mennesket er ingen diagnose, hverken enkel eller dobbel. Ei heller er det, som Thorberg Foss sier det, mennesket er ikke en sak som skal behandles. Sitat slutt. Etter, sånn som jeg tenker rundt det, så er mennesket, uansett bakgrunn og lidelse, så er det noe som skal lyttes til, snakkes med, og prøve å forstå mennesket. Det er det vi må gjøre med mennesker, tenker jeg, uansett bakgrunn. Og det som er lidelsen, altså det vi setter diagnose på, er ekstremt personlig og intimt. I dag skal jeg fortelle noe jeg aldri har gjort før på et foredrag i den formen her. Skal jeg fortelle en historie. For det er det som slo meg. I Norge i dag så finnes det ingen historie eller narrativ av en som er flyktning, flyktet, er flyktning, har psykiske problemer og har problemer med rus. Det finnes ikke. Det finnes selvsagt masse data og tall om denne gruppen. Men kjenner vi til en offentlig historie om denne pasienten? Det gjør vi ikke. Så det skal jeg forsøke å bidra til i dag. Det er et afrikansk ordtak
Det er feil PC her. Som lyder som følger, og dette ordtaket finnes i mange land i Afrika. Og den sier, inntil løver for egne historiefortellere, vil historier om løvejakt alltid glorifisere jegeren. Og i vårt tilfelle er det sånn at det alltid er vi fagpersoner som kommer inn med våre begreper, masse rare begreper, som er fremmede for den vi møter, teorier og en forforståelse når vi skal drive med behandling. Behandle den lidende. Det er kanskje ikke til å unngå dette her, men gitt dagens helsepolitiske klima, så tenker jeg at dette her er farlig. Hvorfor tenker jeg at dette er farlig? Jo, altså vi fokuserer veldig mye på prosedyrer i dagens helsevesen, som utgangspunkt for behandling og kontakt. Og da er det større fare for at våre diagnoser, prosedyrer, teorier skjuler noe veldig grunnleggende, som er menneskelig sårbarhet og behov. Behov, hvordan vi skal heles. Og derfor så tenker jeg at historier er kjempeviktig. Historien om det partikulære, det som er unikt, det som er kasusbasert. Jeg vil sitere Hanne Arendt som sier, historiefortelling avslører en mening uten å begå den feilen som ligger i å definere den meningen. Sitat slutt. Og det er denne definisjonen av lidelse jeg har lyst til å unngå. I smerten så ligger det en historie, ikke en mekanistisk sannhet gitt på forhånd. Ikke en kakeform, som min samboer, som også er psykolog, sier. Ikke en kakeform som passer alle. Og jeg er redd vi har kommet til et sted der det ikke er rom for forståelse. Vi har rett og slett mistet den tiden det tar for å få forståelse, forstå det andre mennesket. Og for at vi skal forstå noe, så er første budet, vi må komme i kontakt med det. Du må la deg bevege, du må la deg berøre. Og prosedyrer lar deg ikke. De kan gjøre det at vi blir ikke berørt. Vi lar oss ikke røre. Vi lar oss ikke bevege. Og det som er synd med psykologien og til dels mange av helsefagene, er at vi har erstattet grunnleggende menneskelig kunnskap. Altså, hva vil det si å være menneske? Hva vil det si å heles? Hva vil det si å ha smerte? Med to ting. Biokjemi og økonomi. Det er det. Og hva har skjedd da? Smerten, som jeg skal komme inn på. Smerten er blitt et objektivt, det er liksom objekt. Og subjektet, den som erfarer og historien til subjektet, er helt borte. Både i forskning, men også dessverre mer og mer i klinikken, hvordan vi snakker om våre pasienter. Smerten er blitt borte, i hvert fall i en sånn subjektiv forstand. Og det er slik jeg ser det, smerte, rusmisbruk og psykisk lidelse handler om. Psykisk smerte. Og hva man gjør med det. Og i våre dager så kaller vi det selvmedisineringshypotesen. Og det er også en måte å snakke på som tilslører. Jeg tenker spørsmålet bør heller være, hvordan kjennes det å være på innsiden av den smerten? Hvordan kjennes det å være et menneske inn i den smerten? Hvordan, i dette tilfellet, da, flyktningen, hvordan kjennes det å kastes ut av sitt hjem, trygge hjem? Lide, flykte hjemmefra, lide, komme frem, lide ytterligere når du har kommet frem. Hvordan kjennes det? Hvordan kjennes det, og hvordan skal vi som fagpersoner gå inn i den smerten, men ikke overta håndteringen av den? For det smerten trenger, tenker jeg, er den andre. Den andre der ute. Og noen ganger er ikke den andre som vi skal se tilgjengelig, og da finner vi den andre i rusen. Der finnes den andre noen ganger. Men en annen grunn til å fortelle en historie er for å vise det partikulære i våre møter med den lidende, altså det som er unikt. Hva som bør gjøres og ikke gjøres i våre møter med den som lider, uansett det er den psykolog som møter, eller NAV, eller hvor det måtte være, det er ikke gitt på forhånd. Jeg skal sitere Arne Johan Vetlesen, en filosof som kanskje mange av dere kjenner. Her og nå situasjonen, sier han, når det gjelder pasienter, er ikke en enkel repetisjon av forutgående tilfeller. Noen ganger må én faktor
andre gangen en annen, eller den tredje gir størst vekt. Sitat slutt. Så mitt poeng er at, og mange andres egentlig også, det er ikke mitt unike poeng, det er at det fenomenologiske, det eksistensielle, det som handler om erfaring, må for all del ikke byttes ut med det tekniske. Begge har sin plass og forklaringsmakt, men det må ikke byttes ut. Og som nevnt så skal jeg fortelle en historie i dag, og jeg har fått tillatelse, vært så heldig, til å bruke livshistorien til et menneske jeg har møtt i kraft av å være psykolog. Og det er mange steder kanskje vi vil reagere på formen og innholdet i historien. Kan dette være sant, kan vi tenke? Er dette mulig? Og jeg tenker da, som alle andre livshistorier, denne historien er hverken mer eller mindre sant enn andre livshistorier. Livshistorien jeg skal fortelle dere om gir ingen entydige svar, den bare er, som alle andre livshistorier. Men samtidig så er den i bevegelse, og den gir ikke noe fra seg før tiden er moden. Og tidene er ekstremt viktig. Altså, jeg synes det er så synd at jeg ikke fikk hørt dere andre som var før meg. Så det er veldig synd for meg. Og så får dere bare tilgi det som er overlappende. Og sånn er det. Avale er en flyktning. Han snakker bra norsk. Lider av massive posttraumatiske symptomer. Han har masse flashbacks. Stoler ikke på andre mennesker. Synes det er vanskelig å være ute i verden. Har masse symptomer som jeg kan bare gjette meg til. Når han kommer i kontakt med oss på DPS, så har han vært rusfri i 8 måneder. Jeg har endret noen navn og stedsnavn og opplysninger om hans alder og sånn, for at dere ikke skal kjenne han igjen. Men egentlig nok fra meg, vi lar ham overta historien fra vårt aller første møte. Jeg har smerter i kroppen, vondt i hodet, i beina, sår her og sår der. Sliter med å sove. Når jeg lukker øynene, så blir jeg urolig. Mye skjer. Jeg trenger Sobril for å bli bra, men fastlegen vil ikke skrive ut. Men hvis de ikke skriver ut, så kan jeg få det kjøpt på gata. Men jeg vil ikke være sånn. Jeg blir så bra med Sobril. Blir sånn som jeg liker å være. Sånn som jeg pleide å være. Sånn som jeg var før jeg kom til Norge. Da jeg kom til Norge fra Somalia, så kom jeg alene. Jeg kom da jeg var 16 år gammel. Reiste hit alene. Husker ikke hvor jeg kom først. Men broren min her var her fra før. Mamma. Pappa døde lenge siden, men mamma sa til oss gutta at vi måtte dra til Europa. Da skjønner jeg, du skjønner, jeg brukte ikke narkotika før jeg kom hit. Alt startet her, jeg lover. De sier Norge er så bra, jeg har ikke sett det. Jeg har bare sett narkotika og mennesker som ikke er bra. Men nå er jeg bra, bruker ikke noe lenger, helt ren. De folkene på østsiden hjalp meg mye. Synd de ikke er her. Jeg får også bra hjelp i moskeen, de hjelper meg. Og la meg bli kjent med Gud igjen. Jeg har vært borte lenge fra Gud. Det er som man blir når man glemmer Gud. Sitat slutt. Dette er vårt første møte. Etter første møte med Avale, merker jeg at jeg er veldig lettet. Selv om det ikke foreligger en klar bestilling om hva vi skal jobbe med. Og dette er før tiden jeg skjønte at ingenting med mennesker kan strømlinjeformes. At det sjeldent foreligger en bestilling, og de gangene det foreligger en bestilling, så viser det seg ikke å være viktig, eller det endrer seg. Og dette er også 1 år før jeg forstår at heller ikke Avale forstår hvorfor han skal komme til meg, og hva vi skal gjøre sammen. Jeg er først og fremst lettet over at han ikke ruser seg lenger, at han kun sliter med å sove og har noen somatiske problemer. Jeg tenker, dette er jo ingenting en dyktig lege eller psykolog ikke kan hjelpe ham med. Og så er jeg så lettet over at han ikke nevner noen traumer. Han er ikke traumatisert, tenker jeg. Jeg får i tillegg god kontakt med ham. Han snakker lett, mye, og han er ganske behagelig. Så tenker jeg, han her kommer jeg til å jobbe godt med. Vi kommer til å jobbe godt sammen.
Problemet at jeg ikke ser Avala igjen. Han dukker ikke opp til vårt neste møte. Ikke den neste etter det heller. Jeg ringer. Han sier at han kommer neste gang. Nå skal han komme. Men så kommer han ikke denne gangen her. Han dukker ikke opp til noen av de avtalene vi setter opp. Men så er det duket for ansvarsgruppemøte. Da dukker han opp. Alle kommer. NAV, kommunen. Nei, ikke alle. Fastlegen kommer ikke, selvfølgelig. NAV, kommune, DPS. Alle vil så mye. Og Avala vil enda mer enn de. Jeg skal begynne på rusken, sier han. Begynne å jobbe litt. Og vi lar ham overta herfra igjen. Jeg vil jobbe. Jobbe med trailere eller på lager. Men først må jeg bli helt frisk. Jeg kan gå en gang i uken til rusken. Det hadde vært bra. Kom i gang, liksom. Ja, jeg vil møte opp der. Bare en gang i uken, ikke sant? Jeg er så opptatt. Må gjøre masse, vet du. Hvordan er arbeidet der? Ja, det kan jeg klare. Liker ikke å stå opp veldig tidlig, men klokken 11, det skal jeg klare. Liker å jobbe med hendene? Ja, det hjelper å gå til psykolog, sier han. Har vært borte litt, men skal komme igjen til psykolog. Det hjelper, vet du. Sitat slutt. Før vårt neste møte ringer han hjemmefra og sier han er på vei. Han har glemt hvor mitt kontor ligger, men han forsikrer meg om at han er på vei. Han kommer 35 minutter for sent til samtalen vår. Han forteller. Dette her blir da vårt tredje møte. Jeg får ikke sove så bra. Det er så lenge siden jeg sov bra. Da jeg ruset meg, så sov jeg bra. Sov liksom. Etter østsiden så sover jeg så lite. Når jeg lukker øynene, så blir jeg redd. Skvetter litt. Drakk litt øl i går. Vil ikke ruse meg altså. Nei, har det bra uten rus. Sitat slutt. Jeg er ganske forvirret. Jeg er veldig glad for å se ham igjen. Og jeg ser at samtalen i dag handler mye om symptomene hans. Men når jeg spør rundt symptomene, så unngår han disse. Han sier det er vanskelig, vanskelig å snakke om dette her. Så dukker han ikke opp igjen. Jeg ringer og ringer og ringer, gir nesten opp. Men så er det tid for ansvarsgruppe igjen. Og denne gangen så skal vi diskutere AAP, arbeidsavklaringspenger. For de sier han går i behandling nå, så nå kan han få AAP. Under møtet bryter jeg inn. Ja, du har jo ikke møtt opp på mange av våre avtaler. Sitat slutt. Han lover at han skal komme på disse. Han trenger hjelp. Han er så opptatt, sier han. Men nå skal han komme. Og neste gang han møter, så er det nesten 12 måneder mellom det møtet og det vårt første møte. Så ett år så har vi møttes 4 ganger. Han kommer inn, er stille. Og jeg er stille også. Jeg lurer på hvordan han har det. Og det jeg egentlig lurer på er, hvorfor i alle dager har han møtt opp i dag av alle dager? Jeg drister meg til og sier, jeg lurer på om du kanskje ikke helt vet hvorfor du skal komme hit. Du føler kanskje at det ikke er noe vits, eller du vet ikke hvordan jeg skal hjelpe deg. Kanskje trenger du ikke hjelp. Senere forteller han at noen kvelder i forveien, før dette møtet, hadde han sprukket på amfetamin. Han ser ut til å være veldig lettet når jeg sier dette her. Han bekrefter at han ikke helt vet hvordan han skal bruke meg, bruke tiden vår sammen, hva behandling er, hvordan han skal få hjelp. Og vi lar ham overta herfra igjen. Ja, riktig! Hva skal vi liksom gjøre? Skal vi sitte her og snakke? Hvorfor skal jeg komme hit? På grunn av AAP? Jeg trenger hjelp, men vet ikke hvordan du skal hjelpe meg. Jeg trenger Sobril. Og du sier du kan ikke gi meg det. Hva mer kan du hjelpe med da? Sitat slutt. Jeg beklager. Jeg beklager og sier at jeg sorry, jeg har ikke vært tydeligere med deg. Og at jeg ikke har vært tydeligere med hvordan vi skal jobbe sammen.
Jeg forteller ham alt det grunnleggende, virkelig. Går til det mest grunnleggende. Hva psykolog? Hva symptom? Hva psykisk helse? Hvordan kan det hjelpes? Og så gjør jeg en ting til. Jeg drister meg til å gjøre noen antagelser om hans indre verden. Hvordan ting fungerer for ham. Og disse antagelsene så bekrefter han. Han kanskje føler han seg mer forstått og sett etter det. Men han begynner plutselig å komme til de fleste avtaler etter dette her, denne timen. Og dette fortsetter i halvt år. Men det trer frem en annen person. Ikke den smilende lenger. Han har vært mye smilende. Det trer frem en annen person som er mye mer lidende. Full av smerte. Han deler på en ganske tillitsfull måte sin smerte. Og forteller meg da nå at jeg har sprukket på amfetamin. Historien er, det han kommer med er rikere, men samtidig så fragmentert. Vi lar Avala fortelle en siste gang. Du skjønner, mamma var i Kenya, og min bror i Nederland ringte meg og sa at hun var syk, at jeg måtte ringe henne. Du vet, jeg har ikke snakket med henne på 7 år nesten. Jeg har ikke ringt siden jeg begynte med heroin. Det er det verste. Jeg skal aldri bruke heroin igjen. Jo, så bror forteller at jeg må ringe henne, for hun kan dø. Men jeg vil ikke. Hun sendte oss 2 til Norge for å bli bra og se på oss nå. Begge er narkomane. Jeg vet, hun vet, vi er narkomane. Begge i Norge er narkomane. Kastet bort livet vårt, ikke sant? Det er sent nå. Jeg gir opp. Jeg ringer aldri henne. Jeg ringte aldri henne. Jeg var redd for hva hun skulle si. Så ringer broren min igjen. Han i Nederland, vet du. Og sier at nå har mor dødd. Og jeg blir. Jeg nesten gråter. Jeg har ikke ringt henne, og nå er hun død. Du vet da hun sendte oss. Hun ville at vi skulle bli, at vi skal bli noe. Gå fra krig til fred og studere. Men vi gikk fra krig til mer krig. Ikke sånn skyting som i Somalia. Annerledes skyting. Du vet, sånn skyter skudd i armen. Hehe. Men det var ikke min skyld. Jeg angrer nå. Men da jeg kom til Norge, så kom jeg helt alene, vet du. Bare 16 år, og du vet, bror var her. Men han var herpa før jeg kom. Du vet, jeg var redd da jeg kom. Men ingen tenkte på meg. Det var ikke noen folk her, vet du. Bare bror og de på skolen, de så meg ikke. Jeg ringte mor i begynnelsen. Men hun skjønte ikke hva som skjedde her. Hun bare sa, dere skal studere og bli bra folk og hjelpe oss hjemme. Jeg føler meg så mye dårlig fordi jeg ikke hjalp. Hadde ikke penger. Jeg ville jo bli kokk. Begynte på skolen, på videregående, vet du. Men klarte ikke. Hadde uro. Ble så redd, eksamen og sånn. Jeg sluttet på skolen, og jeg sluttet med alt. De kom ikke etter meg, vet du. Jeg pleide å ligge på sengen og bare skrike, vet du. Ikke sånn vanlig skrik, men sånn inni meg. Broren min var fucka. Mamma var der borte, det var bare ingen. Så broren min, den drittsekken, han ga meg min første røyk, hasj. Alt ble stille plutselig. Sånn som plastikk over følelsene. Ble rolig, ble bra. Hver gang det hjalp, og etter hvert, jeg begynte å henge med feil folk, dårlige folk. Først gir meg gratis, vet du. Så sier de til deg, selv den heroin, så kan du beholde halvparten selv. Og når du er hooked, så glemmer de deg. Du får ingenting gratis. Alle glemmer deg. Heroin, vet du, det er bare dritt. Du glemmer alt. Alt. Deg selv også. Du tenker bare på neste skudd. Det skuddet er livet ditt. Det var så bra jeg kom meg ut. De hjalp meg på østsiden. Bra mennesker. Og nå. Jeg sprakk. Fordi du vet, på grunn av mamma. Den kvelden broren min ringte og sa hun er død. Jeg kunne ikke sove. Jeg så henne hver gang jeg lukket øynene. Hun sa ting.
da jeg lukket øynene. Hun sa jeg ikke var bra. Jeg ville bare at hun skulle bort. Hun sa slemme ting. Jeg vet at hun var død, men når jeg lukker øynene, så ser jeg henne. Jeg drakk masse øl, så jeg gikk ut hele natten. Måtte ta litt hasj for å sove, men så tok jeg litt speed. Da ble alt bra. Før jeg tok speed, vet du hva som skjedde da? Da jeg gikk i gatene, jeg tenkte at folk så ned på meg. Jeg tenkte at de tenkte jeg var narkoman, men etter speed, at jeg var dårlig og dum, men etter speed, jeg brydde meg ikke hva meg ikke. Jeg kunne snakke med alle, og jeg var bra, sånn som jeg ønsker å være. Jeg vet det ikke er bra med speed, men det hjelper meg. Bli bra mann. Ikke genert lenger da, vet du. Jeg er ikke genert med deg. Tenker ikke at du tenker jeg er dårlig. Men det er med andre, da tenker jeg automatisk hva de tenker om meg. Og det er ikke bra ting. Jeg møter folk i gata da. Og de har bodd her som somalere, vet du. De har bodd her i noen år. Og jobber og sånn. Men se på meg. I går så gråt jeg da jeg tenkte på ting du sa om hvordan det var i begynnelsen i Norge. Begynte å huske ting. Jeg var så redd og så alene. Og broren min lå der helt stein. Du vet, jeg ville gjøre lekser. Og jeg ser meg rundt. Og han ser ligge på gulvet som en hund med sikkel ut av munnen. Jeg hadde ikke så mye skole fra Somalia. Så jeg trengte hjelp med ordene. Jeg visste ikke hva ordet betydde. Kunne ikke ringe mor. Og bror, han var helt fucka. Så jeg går ut med sånn festfolk i stedet. Men det hjalp ikke. Bare den hasjen hjalp. Man bryr seg ikke. Jeg vet det ikke er bra, men spesielt heroin, man blir bra. Man bryr seg ikke. Føler seg bra, alle problemene blir borte med en gang. Man på en måte går i en annen verden. Plutselig er det ikke vondt lenger. Du glemmer alt. Og du bryr deg ikke om det du har glemt. Sitat slutt. Avale har til nå aldri snakket om sine opplevelser i Somalia. Hverken flukt eller hvordan han kom seg til Norge, hvilke land han dro gjennom for å komme til Norge. Og han sier han husker ikke hvordan han kom seg til Norge. Og så forteller han ikke noe om følelser, om hvordan det er å dra fra sitt hjem og komme til noe fremmed land, til noe fremmed. Og det er sånn han føler seg. Selv om han bodde i Norge mange år, så føler han seg fremmed. Både i tid og i rom føler han seg fremmed. Han har liksom aldri kommet frem helt. Drømmen ble aldri oppfylt. En krig ble erstattet av en annen. Eksilet ble aldri en ny fødsel, og han måtte løpe fra smerten. Og den omsorgsfulle andre fant han i rusen. Etter hvert så sluttet Avale å komme til timene med meg, til DPS, til kontoret. Fikk masse symptomer og hadde masse angst i forbindelse med det å gå ut og ruset seg mer. Men han holdt seg heldigvis under heroinen. Så til slutt så jeg meg nødt til å dra til ham, jeg, da han ikke kommer. Og dette har fungert. Og han åpner døren hver gang jeg kommer. Han er til stede hver gang, uten unntak. Og våre samtaler handler mer og mer om hans smerte og hans indre verden. Han har ikke noen illusjoner om hvor lett det er å slutte med rus. Men han ønsker å slutte en dag, sier han. Og jeg tror han har fått en god relasjon til meg. Og forleden dag, så på grunn av noen kurs jeg var på, og jeg jobber bare 20% klinisk nå, så hadde mobiltelefonen min, batteriet hadde blitt utladet, og jeg hadde ikke fått ladet opp, sløvt av meg. Men jeg hadde uteblitt fra 2 timer for første gang, og kunne ikke gi beskjed. Så jeg var veldig spent på hvordan han ville møte meg. Han åpner døren, og da tar jeg opp dette her med en gang. Beklager. Hvordan kjentes det for deg? Og da sier han, jeg siterer, det var vanskelig da du ikke kom. Jeg lå og tenkte på om du skulle komme. Jeg ventet, men jeg visste du ikke hadde glemt meg. Og dere, sitat slutt, og det er i relasjoner vi alle kan heles. Det er først ved å finne den empatiske andre i den ytre verden, vi får
trygge objekter inni oss og ser på verden som et trygt sted der menneskene vil oss stort sett godt, at de er omsorgsfulle, og i tillegg ved å møte den empatiske andre der ute, når det går dårlig, så klarer vi å trøste oss selv og ta imot trøst fra andre. Men når fornedring, krenkelse og ydmykelse bryter ned den empatiske andre i vårt indre, er det en katastrofe. Verden blir da en fremmed sted, farlig, uvennlig, og vi blir fremmede for oss selv. Smerten blir utholdelig, for vi blir dobbelt fremmede. Flyktninger er dobbelt fremmede når han er så syk. Fremmed i landet, fremmed inni seg. Menneskesinnet og kroppen er, som John Allen sier, ikke utstyrt til å takle angrep fra omgivelser utover et visst intensitetsnivå. Sitat slutt. Men jeg tenker, når ting er brutt sammen, så kan det bygges opp igjen. Det er derfor jeg gjør en jobb. Jeg har trua på det. Det tar tid, og viktigst av alt, så krever det et annet menneske. I Håvamål, vet dere, Per Fugelli siterte dette her nylig. Mennesket er menneskets største glede. Så tenker jeg det kan snus og sies, mennesket er menneskets helbredelse. Og mitt håp i denne historien er at jeg og Avale sammen kan fullføre en reise som først og fremst får ham til å tro på at det finnes noe godt i verden. At på tross av fortidens krenkelser og katastrofer, så finnes det noe godt i verden. Tusen takk for meg.